I Sineldi skal vi lage et kunnskapsgrunnlag for fremtidens smarte, robuste, fleksible og kostnadseffektive kraftnett. Å være en tilrettelegger for bransjedrevet innovasjon en veldig viktig del av dette. Tradisjonelt sett har nettselskapene sørget for at folk får strøm på en bedre tid og til en billig pris. Dette krevdes og kreves fortsatt innovasjonsevne i klassiske el-tekniske områder. Men nå blir nettselskapene utfordret stadig mer av megatrender som for eksempel lokalprosert strøm, digitalisering og nye sensorer som kommuniserer via Internet of Things. Dette gjør at vi må overføre innovasjonsevnen vår fra det klassiske el-tekniske til helt nye områder. Vi må gjøre det for å bygge det fremtidige nettet og sørge for at folk fortsatt får billig og pålitelig strøm. Og det en dugnad for hele bransjen. Det her hvor Sineldi kommer inn i bildet. Blant annet får våre brukerpartnere tilgang på forskningsressurser og SmartGrid-labben som vi står i nå, som et av verdens fremste laboratorier for SmartGrid-forskning.